veldig fornøyd med å ha fått tett av den siden her. Men så ser jeg litt nøyere etter, og så ser jeg at nei, det er vel kanskje ikke alt som er like bra av det som står igjen heller. Jeg vil ikke skifte ut mer enn jeg må, for jeg har ikke så mye tørre materialer heller. Men noe må jeg ta da. For det er en bit her som er for dårlig til å reparere på. Så den må jeg ta ut, bare en bit. Og det er limt med epoxy der fra før, så jeg må skjære det ut. Vel, skal vi se om vi kan få tett av den igjen. Nå skal jeg gjøre noe som jeg ikke har gjort før. Og jeg vet ikke om det er så vanlig å gjøre det heller, for jeg har aldri sett noen som har gjort det. Men nå skal jeg jo lage en kopi av det gamle bordet her. Så da setter jeg det fast med tvinger og på det nye bordet. Og så borrer jeg ut skruehøla, sånn at jeg kan bruke de og treffe de som står i båndstokkene og ribbene, for da trenger jeg ikke bore opp noen nye høl der. Og så skruer jeg det fast. Og skjærer langs kanten, og høvler det så nøyaktig jeg kan få det. Så her er da det gamle bordet skrudd fast i det nye bordet, og så høvler jeg det helt parallelt. Det må jo være helt jevn, selvfølgelig. Oppen her så er det en bue. Det er ikke den tradisjonelle måten å bygge slettbygd båt på, men det ble finnet opp av den Erling Kristoffersen som designet den båten her i 1943. Det ble finnet opp for å bygge båter raskere. For da er en bue på det nederste bordet, og en bue på det øverste bordet, så går de i hverandre. Det tetter lettere, tetter veldig bra, lettere å bygge raskt. Men den må vekk for å felle inn nytt. Nytt er jo ikke å ha den her da. Så da må jeg høvle bort den. Først. Planka passer på andre forsøk. Ja, det er fornøyd med det. Vel, det var litt trangt i skjøten, så da saga jeg med en halv millimeter tjukk, helt flat sag. Og da treffer akkurat med skulder sammen. Men, får vi se da, om de høler jeg har båret her passer med skruer på innsida.
Jeg bare setter en skrue her for å holde på plass. Jo da, de passer de. Det passet jo ikke å skjøte midt på en av båndstakene, så da må jeg ha en kloss på innsida i skjøten. Ligger asfalt fugemasse imellom, og så skrur jeg det fast da, selvfølgelig. Fra utsida. Takk for at du så på. Neste video blir å tette de plankene her. Og så andre siden av båndet. Så mangler. Vi ses. Juhu!